hei igjen, og velkommen tilbake til episode 2 I Villmarksspalten. Forrige gang, da lagde vi furunålste. Denne gangen, så skal vi lage en værpinne. Da trenger vi et grantre, som ganske lite. Så nå skal vi bare rusle rundt litt I skogen her og finne en gran. Kom igjen! Har vi en fin en? Akkurat passe stor. Så nå skal vi bare kutte litt av toppen her, og så skal vi spikke den til. Ja, nå har jeg stått og sett litt på dette treet her, og jeg tror at det denne greina her som best. Og da kan jeg begynne med å kutte treet cirka 3-4 cm over den pinnen vi skal bruke. Tar vi saga her, så stikker det ut. Skulle ha hatt handsker nå. Sånn, ja. Da har vi en fint utgangspunkt her. Skal bare ta den her også. Det egentlig bare å finne frem kniven og begynne å spikke, men nå snør det så felt, så da tror jeg jeg tar også finner et litt lunere sted og gjøre det spikkearbeidet. Skal vi se. Helt ferdig når du går veien Nå ble det så vinterlig ut at nå det bare komme seg inn og gjøre spikkarbeid inne. Kom igjen! Ja, så det, nå begynner egentlig den største jobben, det å ta av alle nålene og all barken på pinnen. Så skal jeg forklare litt etter hvert hvordan du bruker denne her, men tingen det at denne pinnen her, den skal kunne vise oss hvordan været skal bli. Den skal melde været. Når man da begynner med å spikke av, og det kan være litt vanskelig på vinteren. På våren så det lettere å få av de nålene, eller få av barken. Så på vinteren så kan barken sitte litt fast, så vi får se. Får vi trøbbel nå, så får vi legge den I litt varmt vann, men det ser ut som det går ganske greit. Bare husk å støvsuge etterpå. Ja, da har jeg fått av det meste av barken her, så nå pinnen snart ferdig. Så nå det viktig å få den egentlig så lang som mulig, men den må ikke bli for lang heller, så nå kutter vi den her. Sånn. Det som den pinnen her da kan brukes til, det det at den kan fortelle oss om det høytrykk eller lavtrykk. Og da det viktig, det vi skal gjøre noe etterpå, så skal vi feste den her på veggen ute. Og da det viktig å feste den samme vei på veggen som det han vokste I naturen. Vi har fått den siste barken etterpå, så fester vi den på veggen sånn. Og da virker den pinnen da sånn at når det høytrykk, så vil den pinnen her bevege seg nedover. Eller hvis det lavtrykk, det betyr hvis det blir stygt vær, så går pinnen oppover. Så hvis du for eksempel tidlig på morgenen ser at pinnen står sånn, og det ganske sånn, ja, ganske fint vær, og så kommer du for eksempel hjem fra skolen, og så ser du at pinnen har gått langt ned. Da betyr det at da blir det snart fint vær. Så nå skal vi bare ta den siste barken, og så skal vi ut og så feste den her på veggen. Ja, nå skal jeg da få den her opp på veggen. Når pinnen lang, så det lurt å la pinnen gå sidelengs med veggen, så du slipper å ha den midt ut, og så får den I ansiktet når den går forbi. Nå fester vi den her sånn. Sånn. Og nå det jo snø, og det betyr at det lavtrykk. Men det litt for tidlig å begynne å se på været enda, for nå har jeg nettopp fått den opp. Og nå skal det altså da fungere sånn at blir det dårlig vær, peker den oppover. Begynner det bli fint vær, så peker den nedover. Så nå det bare å komme seg ut I skogen, alle sammen. Finne en gran, lag deg en værpinne, og så kan du melde været hjemme. God tur!
Du må ta den for deg.